Du, hva gjør vi hvis de blir sinna? Da viser du frem kjøttet. Sitt der, sitter jo folk. Hello. Hey. She had a wallet and maybe Romani woman. You think she's a thief? No. Gesena, like all of us. Få opp det kjøttet. She's a thief. We have ham. Da det klart i jakkutsyn. Legendarisk bra. Det er det. Skål. Thomas, har du lyst til å være med forloveren min? Mener du det? Har Jon stikket pikken sin opp i kona mi, liksom? Kom hit da, Jon! Jon, gå ut! Jeg har ikke slapp av! Jeg har ikke hodet under vann når noen har pisset i bassenget. Hva sa? Noen har pisset i bassenget. Jeg har jo bare hørt historier om at du... Det var ingen som ville, så stiller jeg opp. Ja. Jackson! Au! Hva faen? Du har jo ikke polstret de krykkene her. Jeg har jo fått krykkehender. Ah! Jeg klopper med lille gjengen. Få se. Nei, du skal se. Ikke stå. Ikke slapp. Men vet du ikke at jeg står og kikker på henne, hun?